Takk, president. Som statsråden selv var inne på, så vil arbeids- og inkluderingsministeren, eller regjeringen, minne kommunene om at det skal tas hensyn til særlig høye strømutgifter ved utmåling av sosialhjelpen. Samtidig så var jeg innom i mitt innlegg, og også i Høyres merknader, innom denne veilederen som handler om økonomisk stønad under pandemien, og at den også kan gjøres gjeldende for den situasjonen vi er i nå, både ut år, men også innen 2022. Hvordan vurderer regjeringen dette forslaget, eller denne merknaden vår, om å gjøre den veilederen gjeldende, president? Statsråd Gram. President, jeg oppfatter jo at det som arbeids- og inkluderingsministeren har sendt brev om, er i tråd med det som intensjonen i det spørsmålet jeg nå får. For en veileder som Kapur, representanten Kapur viser til, den må jo nødvendigvis ta utgangspunkt i det som ligger av lovgrunnlag knyttet til det her. Og det er jo nettopp det også arbeids- og inkluderingsministeren har vist til. Sosialtjenesteloven paragraf 19, om at man kan yte økonomisk hjelp til dem som trenger det for å kunne overvinne eller tilpasse seg en vanskelig situasjon, selv om vilkårene i paragraf 18 ikke er oppfylt. Så jeg oppfatter jo at det som arbeids- og inkluderingsministeren her har sendt brev om til kommunene, er i tråd med intensjonene som lå i den veilederen.